se som leder. En ambulansearbeider ble angrepet da han skulle hjelpe en kvinne og en mann som hadde vært involvert i en knivstikking i Lødingen i Nordland i natt. Ifølge politiet skal en mann i 20-åra ha kuttet kvinnen i en finger. I tillegg skal han ha skadet seg selv med kniv. Ambulansen kom til stedet før politiet, og de fikk hjulpet kvinnen, som var lettere skadd. Da en av ambulansemedarbeiderne gikk inn i boligen, ble han angrepet, sier operasjonsleder Oddmund Nilsen. Han var vel aggressiv mot denne ambulansepersonen som kom inn og skulle egentlig hjelpe til der. Det at man går til angrep på helsepersonell som er der for å hjelpe, hva du tenker om det? Nei, det er jo ikke helt vanlig at så skjer. Men både ambulansepersonell og vi i politiet er jo forberedt på at så kan skje. Det er uvanlig, og vi bare registrerer at så har skjedd nå, og